I dag er jeg her med Andrea. Hei. Nei, klarer ikke jeg. Hei. Siden det er Friends Week her på Dyreblowers Week, så tenkte jeg, ja, først må jeg finne venn, og da fant jeg Andrea. Og da ville hun veldig gjerne bli med, så da tenkte vi å spille inn Most Likely To. Jeg spurte på Instagram om sånne Most Likely To's, og jeg har fått inn en del allerede. Så da kjører vi i gang. Hvem er mest rotete? Helt klart, Kristine. Har du sett rommet mitt nå, eller er det dritig? Ja, smooth. Ja. Hvem er størst sjanse for å drukne? Ja, jeg kan ikke svømme, så... Kan ikke! Nei! Det er det første, bare sånn. Jeg er vårt skrekk, så... Hvem er penest? Kristine. Selvfølgelig en andre, ja. Hvem kunne vinne The Hunger Games? Andrea. Nei! Nei! Kan du svømme så kommer du til deg? Hvem kunne spise 40 pannekaker? Kristine! Andrea! Er det ikke pannekake også? Ikke ærlig! Hvem er mest glad i mat? Andrea. Ja. Hvem trener mest? Ja, Kristine. Nei! Jeg mente ironisk. Ja, men det er sær. Nei, du så... Jeg går på joggetur hver dag. Ja, ok da. Ok, det var... Ja. Hvem er flinkest til å synge? Ikke bare å skryte, men jeg har ikke hørt det. Ok, jeg har det. Ingen har hørt meg. Hvem er flinkest på skolen? Ikke bare skryt, men... Hvem av dere kunne blitt sparket fra en jobb? Jesus, ikke sant da? Hvem er mest skrekkende om morgenen? Åh, herregud! Most likely til å havne i fengsel? Nei! Gi! Ok, jeg kunne! Hallo! Most likely til å sove ned midt i en skoletime? Ja, det har skjedd mange ganger. Ja. Most likely til å grine av latter? Kristine. Andrea. Andrea. Emma? Jeg sier meg! Ok, kanskje jeg er meg da. Most likely to gå en hel dag uten sminke. Hvor er Andrea? Nei, Andrea, som i dag er uten sminke, men jeg har på meg øynbryn. Jeg går helt uten sminke, men jeg først ikke går med sminke. Hvem spiser mest godteri? Jeg vet ikke hvor mye du spiser, men jeg spiser litt mye. Jeg spiser egentlig ikke sånn veldig mye. Jeg spiser liksom potetgull, men jeg er veldig sånn, ikke så mye godteri. Nei, så er det små godteri, så er det med meg. Jeg er ikke så veldig glad i godteri, jeg mener sånn potetgull og cola. Most likely to laste ned ulovlige sanger eller serier og filmer. Hvem kunne spist en hel pizza fortest? Andrea. Ja. Hvem kunne mest blitt lik den nye Miley Cyrus? Ikke meg. Jeg trodde du. Nei, egentlig ikke meg heller. Nei, men det er mest sannsynlig. Hvem kunne overlevd lengst uten telefon? Det er nok meg. Jeg håper du likte hele videoen her, og hvis du likte den, så gi den en tømse. Og så kan dere følge Andrea her på Instagram hvis du ikke har lyst. Hun heter Andrea_Arntzen. Jeg sendte linken under i infoboksen, så husk å sjekke det. Og så snakkes vi neste fredag.